Hei, nå er vi da på tur. Akkurat på nye briller fra Bunnpris. Tusen takk, Bunnpris, for sponset oss med... Takk. Istebriller. Vi stiller med kjøpt iste fra Bunnpris, så... Ja. Det koster 30 kroner for to. Det er billig. Det er bil med stemme. Vi er litt sånn... Ja, det går bra. Vi er litt usikre på hvor vi skal. Vi skal til Lavvollen. Vi tror vi skal til Lavvollen. Og vi har... Så da er det bare en ting å si. Let's go! Jesper is back. Hallo. No shades, Jesper. Jesper, kom, skjerpe. Hold vi da. Bare litt sånn tekniske feil her nå. Kom igjen, Jesper. Kom igjen. Sponsorbilla. Der ja. Jesper is back. Jesper. For real. Å bruke bucketatt i stedet for briller, fordi at vi har gått ut kjeis i brillelagret. Jeg har fått minnet til G. Kalle har med. Kameramannen har med. Men de tre andre som ikke kan filme. Vi skal ta sånne greier over ansiktet, så er det rolig. Nei da. Vi har jo lovt at vi skal ha sånn Q&A i videoen her, så jeg skal bare begynne å lese opp litt spørsmål. Vi fikk et spørsmål om vi kunne røpe litt behind the scenes greier. Ja, vi skal jo ha en 100 spesial når vi når toppen, ikke sant? Og så skal vi ha en collab med Ingrid og Julie. Søk dem opp. Om du søker på... Vi skriver det her, vi bare skriver det. Om du søker på Julie Wiggen, kommer fra YouTube-kanalen deres. De har bare en video ute nå. Men de har dobbelt så mange abos som oss. Men, ok, vi fikk spørsmål om vi kunne vise bakgrunnsbildet. Vi fikk spørsmål om vi kunne vise bakgrunnsbildet på telefonen din. Shouta til Endre, det er faren til Endre. Dette er mitt bakgrunnsbilde, men vi får ikke fokus, liksom. Ja, det er faren. Og Kalle sitt bakgrunnsbilde, hva er det? Det er... Det er en bjørn som tar på skateboarden. Nei, vent, nei. Vi screener det, da. Jeg kunne alt, det er meg. He needs some milk. Okay, nå hadde vi akkurat en scene som skjer i veldig mange skoler. Folk begynner bare stopp mobbing! Ikke mobb! Dette her er kameraten min! Ikke fyr på noe tull! Dette min er gått som gull! Nå vil jeg bare si fra! Lørres leve! Ja da! Har du gått lenger ned? We'll be right back.
Ja. Ok. Da har jeg akkurat badet. Nei, jeg tuller. Ok, da har jeg akkurat badet. Ja, og? Ja, så vi vil bare si ha til dagens vlogg. Og nå går vi hjem og filmer enda vlogg, da vi lærer Herman og Tils på trampolina. Morgendagens vlogg. Mer forlovene senere. Du, boom!